ørkener, da Jesus vandrer på luften med Johnny Larsen. Det er en ny dag, og det er blevet den 16. november 2012. Halleluja. Ja, jeg håber at formen er bra der ute i Norges land. Så det er vigtigt at vi holder oss nær til Jesus hele tiden. Og leser i Guds ord, tar til oss ut av Bibelens ord. Så vi kan ha noe å gå på gjennom dagen. Vi leser fra Johannes evangelium, Johannes 6. Johannes evangelium 6. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som varer ved til evig liv. Den som menneskesønnen skal gi deg, for på ham har Faderen Gud satt sitt segl. De sa da til ham, hva skal vi så gjøre for å gjøre Guds gjerninger? Jesus svarte og sa til dem, dette er Guds gjerninger, at dere skal tro på ham som han har sendt. Det er jo Jesus. Vi sa da til ham, hva tegn gjør du da, så vi kan se og tro på deg? Hvilke gjerninger gjør du? Jesus svarer, våre fedre åt manna i ørken. Slik det står skrevet, brød fra himmelen ga han dem å ete. Jesus sa til dem, sannelig, sannelig, jeg sier dere, Moses gav dere ikke brødet fra himmelen, men min far gir dere det sanne brød fra himmelen. For Guds brød er det som kommer ned fra himmelen og gir verden liv. De sa det til ham, Herre, gi oss alltid dette brød. Jesus sa til dem, jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri noen gang tørste. Men jeg sa deg at dere har sett meg, og likevel tror dere ikke. Av de som Faderen gir meg, kommer til meg, og den som kommer til meg vil jeg slett ikke støte ut. For jeg er kommet ned fra himmelen, ikke for å gjøre min vilje, men for å gjøre hans vilje som har sendt meg, altså Jahve, Gud den levende Gud, vår far. Og dette er hans vilje som har sendt meg, at jeg ikke skal miste noe av det, alt det han har gitt meg, men oppreise det på den siste dag. For dette er min fars vilje, at hver den som ser sønnen tro på ham, skal ha evig liv. Og jeg skal oppreise ham på den siste dag. Amen. Så Jesus er livets brød, og hvis du vil ha et nytt liv, et liv fyldt med glede, et liv fyldt med liv, holdt jeg på å si, og ikke død, ja, da går du til Jesus. Da går du til en levende menighet som forkynner en levende Kristus. Og så tar du imot Jesus som din personlige frelser. Det kan du også gjøre i dusjen om du vil, eller på jobb. Du går bare gå på toalettet og sier, Jesus, her er jeg, jeg vil ta imot deg.
Der er ingen begrænsninger, ingen vægger, ingen hus, nogen bygninger, som kan skille os fra Jesus. Der findes ingen kræfter, ingen hverken onde eller gode kræfter, som kan skille os fra Jesus Kristus. For han er Guds svar til os, Guds kærlighetssvar til os. Han sendte sin søn for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men er evig liv. Johannes 3:16. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin søn den enbårne, så for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men er evig liv. Altså finnes det en fortapelse. Det står ikke der, og de skal gå til helvete. Nei, det står det ikke. Det står, gå fortapt. Så det står at de ikke skal gå fortapt, når de tar imot Jesus. Og det er det vi trenger å henge oss opp i. Vi trenger ikke å henge oss opp i en diskusjon om helvete i 3000-4000 år. Helvete finnes ikke her og nå i dag. Det kommer til å være en ting som kommer til å skje en gang i tiden fremover. Da blir helvete til, og der blir Satan kastet ned sammen med sine kjeltringer, holdt jeg på å si. Men det ligger langt frem i historien. Og vi gjør ikke samme feilen igjen, ikke sant? Vi trenger ikke begynne med vers 18 når vi skal lese vers 1 først. Så les først det første verset. Det nye livet i Kristus. Det er det du trenger å få tak i. Ikke om det finnes et helvete eller ikke. Det er helt ubetydelig her og nå. Det som har noen betydning er din frelse gjennom Jesus Kristus. Det har betydning her i livet. Og i den kommende verden har det meget stor betydning. Der du skal unnfly en kommende vredesdom. Altså bli dømt i vrede da. Nei, her skal du få en dom av nåde i stedet for. For det at Jesus er nåde. Halleluja. Han er full av nåde og barmhjertighet. Vi kan komme til han. Det er ingenting som er dumt for han. Det finnes ingenting som er for lite. Ingenting er for stort. Han er universets herre. Uansett hva noen måtte påstå om det, så er Jesus universets herre. Om hver eneste dag helbreder han syke gjennom den hellige ånds kraft, gjennom mennesker. Noen ganger trenger han ikke engang et menneske. Han bare helbreder dem og viser seg i syner og åpenbaringer. Jeg takker Jesus Kristus for at du er den sanne lys ifra himmelen, at du er det sanne brød som kom ned for å gi mennesker liv, nytt liv. Amen. Takk for at dere har hørt på Jesus venner i dag. Gå inn i en levende menighet, stå der, vær med, betal regningen og løft menigheten. Gå til de utslåtte, gå inn og ut og finn føde hos Jesus, og så deler du den føden med andre, så lesker du andre, så skal du selv bli lesket. Amen. Takk og lov. Gå ut i kraft, og tjen Herren med glede. Amen. Halleluja.